Haiti. Og mørket stiger, dvæl du herre bli. Når anden hjælp blir støv, og du hjælpeløses hjælper, bli hos mig. Snart svinder livets dag, det kvælder fort. Haitis situasjon opp igjennom i 300 år har også vært helt uakseptabelt.
Så her det mange ting, men akkurat nå det en ren katastrofe som trenger all den øyeblikkelige hjelp som det mulig å få til. Og det veldig lett å være motløs I forhold til sånt, men disse midlene blir kanalisert dit de skal, så det nytter. Det nytter for alle de, det for sent for mange. Det mange vi ikke lenger kan hjelpe, men det frygtelig mange som trenger hjelp nå.